Ja, Gerd Kristiansen, leder av LO. Vi snakket litt sammen før budsjettet kom ut. Er dette et budsjett som øker forskjellene i Norge? Jeg vet ikke om jeg skal si at det øker forskjellene, men det opprettholdes. Forskjellene som de la inn i fjor og året derfor, det opprettholder dem. Vanlige folk får en tusenlapp i skattelette i året. Det 3 kroner dagen. Det må de bruke til å betale økt moms på kollektivtrafikken. Altså, siden den borgerlige regjeringen overtok, så har de kuttet 22 milliarder i skatt og avgifter. Hvem er det som tjener på dette, og hvem er det som er taperne? Det jo ikke tvil om at det vanlige arbeidsfolk som taperne, sett i en helhet fra denne regjeringen overtok. Hva med arbeidslivspolitikken? Du snakket litt om at du kanskje hadde noen forventninger der til tiltakspakken. Ja, de har lagt inn 4 milliarder i tiltak, i rene tiltak, og det veldig bra. Det at de målrettet, går inn imot de regionene som har de største utfordringene. Men når man ser at de bruker 22,5 milliard oljepenger, så kan man jo spørre seg, hvordan er det de pengene blir brukt? Ser vi at regjeringen her adopterer litt Reinfeldts moderatenes politikk? Ja, det er ikke, om jeg skal si at de kopierer svenskene sin politikk, men i hvert fall så bruker de for mye oljepenger. Det kan sette kronekursen vår i fare, og det betyr mye mer for bedriftene rundt omkring i Norge enn å redusere selskapsskatten med 2%. De gjør jo ikke de samme tingene som man gjorde i Sverige, men det jo i den samme retningen som den tidligere svenske regjeringen gjorde. Jeg så VG sa man kutte i moromomsen, men da ble du ganske sint, skjønte jeg? Ja, det jo ikke noe moromoms. Det jo snakk om moms, denne lavmomsen som vi hadde på hoteller, på billetter til idrettsarrangementer og på kollektivtransport, blant annet. Det kan man ikke kalle for moromoms. Kultur og idrett viktig for samfunnet vårt. Så der håper jeg i hvert fall at det blir en diskusjon nå fremover til budsjettet endelig skal vedtas. Så det en trist dag i dag? Ja, litt trist og litt irritert, må jeg si at jeg.